Ja, riktig god kveld. I dag har vi vært på Ruta de la Tapa, Lantigua, 2017. Tredje gang bydelen arrangerer tapasfestival i forbindelse med kulturuken. Og ja, vi hadde vel egentlig planlagt å få med oss en fire i alle fall i dag. Ikke helt etter planen. Men det ble noe litt god mat allikevel. Skal vi se hva vi var ute på i dag da. Den første baren vi besøkte på årets Ruta de la Tapa de Antigua, det var Easy & Beely. Easy & Beely de har vunnet Tapas-festivalen to ganger tidligere. Her er plaketten fra 2015 og rett over 2016. Så spørs det da om de kan klare å vinne fra tredje gang. Presentasjonen til Easy & Beely er fin, men det er kanskje litt mye grønnsaker og litt mye hvitt brød. Kjøttet var alldeles nydelig, og for så vidt denne grønnsaksmiksen også. Vaktlegget er det ikke lov å si på, men jeg synes jo ikke at de har klart å komponere en like bra rett som i fjor. Jeg blir litt spent på hva konkurransen Easy & Beely blir. Det vil bli litt avgjørende før vi kan gi karakter. Men helt topper han ikke i år. Rett i nærheten av Easy & Beely ligger Las Tacitas. Vi hadde tenkt at det skulle være den andre tapasen vi smakte. Men de følger ikke ruteplanen, holdt de på seg. Ifølge programmet så skal det være åpent nå. Men det var stengt. Som gikk til La Encina, som jo heller ikke ligger så veldig langt vekk. Et koselig lokale som har virkelig oppgradert uteserveringen sin i det aller siste. De har jo alltid lagt veldig god mat på La Encina. Og i år så vil jeg nesten si at det smakte bedre her enn hos Easy & Beely. Men presentasjonen var ikke noe særlig. Det er tre stykker med kjøtt, vi spruter på litt ketchup, eller vel egentlig ikke da. Altså på et brødstykke, men det er ikke ketchup, jeg vet ikke helt hva det var der faktisk. Det smakte i hvert fall nydelig, men presentasjonen den var ikke så fantastisk at det gjorde noe. Men dette er en farlig komponent til å vinne, altså, det må jeg bare si. Det smakte helt utrolig godt dette her med kjøttet deres. Nå er det 7 parer som deltar i Ruta de la Tapa La Antigua 2017. Og en av de er Bar Vicente, som vi hadde store problemer med i fjor. De fulgte ikke åpningstidene, det var stengt på kjøkken, og det står i ruteplanen at det skal være åpent. Så vi fikk ikke smakt denne tapaen. Og plutselig så var hele åpningstiden til kjøkkenet rundt omkring forbi, så det ble bare at vi fikk smake kun 2 taper i løpet av hele dagen. Og det synes vi ikke akkurat er så veldig tilfredsstillende da. Jeg hadde i hvert fall håpet å klare minst halvparten. Men jeg får gå tilbake på lørdag til Bar Vicente og se hva de kan servere oss da. Ja, jeg synes jo at det er ganske irriterende når et sted som er med på Ruta de la Tapa ikke holder åpningstidene. Vi hadde jo tenkt å smake i hvert fall minst 4, men det ble bare med 2. Så vi får vel gå tilbake igjen i morgen på lørdag og se om vi kan få smakt noen flere da. Foreløpig så har i hvert fall jeg Encina som favoritt, men det er jo bare etter å ha smakt 2 taper. Men jeg tror jeg har den som favoritt. Jeg tror ikke Easy & Beely vinner i år. Det vil si, hvis folk tenker på presentasjonen, og ikke bare på smaken,
så han jo finere ut enn Tisi og Pili. Men den tensina smakte best. Men får se, i morgen. Vi har en riktig, riktig fortsatt god kveld.